Styrkeprogrammet består av 8 øvelser. Du skal utføre 10 repetisjoner på hver øvelse, med unntak av siste øvelse som vil gå på tid. Etter hver øvelse vil du få 20 sekunders pause. Når det gjennomført en runde, tar du deg 2 minutters pause og gjentar sirkelen 2 ganger til. Du starter i oppreist stilling, setter et godt steg fram og bøyer ned, slik at du kommer i 90 grader i kneleddet og ikke kommer foran skotuppen med kneskålen, sånn at vi blir spisse i knærne. Samtidig så strammer du opp i setet mage for å holde god posisjon her hele veien, og prøver å holde rette linjer. Sterk i mage, pass på at du ikke oversvaier i ryggen. Press skulderbladene sammen. Og jobb opp. Nye reps. Hvor lenger ut vi går her sånn, jo tyngre blir det. Og her også kan vi variere enten om vi trekker en og en inn, eller begge samtidig, sånn som det her. Den siste jeg viste nå, altså å trekke begge samtidig inn, vil være tyngst. Rolig ut. Kontroll i mage og rygg, spesielt i det første momentet hvor draget kommer tilbake igjen. Vi skal aldri miste stabiliteten i mage og rygg. Her sånn kan du etter hvert, når dette blir lett, øke avstanden inn mot veggen, slik at det blir enda tyngre. Holde balansen hele veien. Og touche foten. Bare jobbe med å få det beinet ordentlig godt opp bak. Det er litt av utfordringen her. Og samtidig komme helt ned med hånd på motsatt fot. Stramme setet på toppen også, så vi presser hofta litt frem her. Og jobber ned igjen. Ny rep. Alt jeg kan å holde meg oppreist i overkroppen, og siste biten touche, rett med opp igjen, og helt opp på toppen. Vi glir ut i strak posisjon. Vi begynner å trekke her da, opp mot albuene, stopper der, rolig ut, hele tiden holde trykket og spenn i magerygg. Kommer ut her, så er det det kritiske punktet i forhold til å fortsette å holde spenn i magen, ikke svaje i ryggen. Trekk videre opp igjen. Kontrollert, jevne, rolige bevegelser. Starter her oppe. Vi begynner med bevegelse i magen og fullfører magen. Rolig opp. Og da, hvis dere ser på grepet mitt nå i slutten her, så fullfører jeg det helt ut. Akkurat som jeg ville slippe i stavene. Vi starter oppe, prøver å holde rett rygg, herfra, rolig ned, kjenner at jeg ruller ryggen min ned mot matta, så går jeg ikke helt ned, jeg skal kjenne at hele ryggen er stemplet ned i matta, og herfra går jeg rolig opp igjen. Kjenner at jeg retter opp på toppen, ned igjen, ruller, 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 dit, kjenner at magen er stram fortsatt her nede, og så opp igjen. Kontrollert, rett opp i ryggen, og tilbake igjen, rulle ned, og opp igjen, og rette deg. Herfra så skal jeg kaste ballen ned i gulvet, ta den igjen. Viktig nå, stramme setemuskulaturen, prøv å komme opp på tåen når jeg er på toppen. Derfra, stramme magen, og fange den igjen. Det viser meg litt mer tempo nå. Trykke opp litt inn. Begynner å få kontroll på øvelsen.